Du har mange spesialbygde møbler der, sånn som denne hylla, som går fra vegg til vegg, til og ikke minst benken. Er det dyrt med sånne spesialbygde møbler? Ja, altså Man kan si at spesialbygde møbler er selvfølgelig dyrere enn å kjøpe en reol på Ikea. Men på en annen side så er jo denne type løsninger nettopp skreddersydd. Målsettingen med å lage en god bolig er jo å lage en bolig som kan ha et langt livsløp. Eh, og sett i lys av det så er det slik at eh, kostnaden på disse møblene egentlig blir ganske rimelig. Hvis man skal selge boligen sin, er det da en ulempe å ha sånne faste elementer i interiøret? På en side så kan man si at det reduserer fleksibiliteten på en bolig. På en annen side så er jo disse faste møblene bygget eh, ut den optimale bruken til en leilighet, og Mye tilsier at en fremtidig bruker vil, vil bruke leiligheten på mer eller mindre samme måte. Og, og slik sett så er jo Disse faste møblene er attraktive for boligen. Og, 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 og de tilbyr jo da mye oppbevaring, som, som ligger for en fremtidig eier. Hva er du aller mest fornøyd med i din bolig? Når man i en familie bor tett innpå hverandre, som de fleste gjør i, i boliger, da, så er det viktig at det er rom i hverdagen til å kunne stikke seg litt unna, hver for seg selv. Og denne boligen her har jo da veldig mange forskjellige situasjoner som nettopp skaper disse rommene, alt etter hvordan man selv ønsker. Jeg håper møtet med Espen har gitt deg noen gode tips og råd om hvordan du kan utnytte boligarealet mest mulig. Bruk god tid på å tenke gjennom hvilke behov du har. Bruk god tid på planlegging. Få gjerne faglig hjelp. Og husk å utnytte takhøyden best mulig. Lykke til.